Boah. Für ein. Gott, Für die ein. Gisten. Oh, tic. Je tri, à tes pas, mais je tri. Ok, de la FT stream, de la FT stream. On va fêter. On va être un. Parce que preuve. Parce que preuve, fail. Oh, non, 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 Til de TV. Han er bare panikkskutt. Til de TV. Men han bare faker. Han bare faker, ha ha ha. Ja. Lurer på tre... Jeg skal ikke matte på trening. Matte, ja. Men lurer å streame. Om jeg streamer. Ja, men skal skal lurer på trening, da? Oh, ja. Fingi. Nei, det var meg. Jeg sier at jeg lurer om å leave og joine gruppa for den natoen. Han kan høre det. Ja, ja. Som om. Det er jo ikke nat. Hei, Goldie. Ligg for deg på orden og vær litt taktisk, eller? Se nå, det blir skutt på. Var ikke det da, herregud. Jeg var ikke nær til det hele tatt. Er du helt uavhånd? God, de peller inn i den busken her, veldig fort. Det er bak en stein. Å fy, det er folk etter meg! Han setter meg, det er for sent. Å, Kim Opa i skåden. Kim Opa i skåden. Kim Opa i skåden når han snakker spillchat. Hvorfor gidder jeg ikke campo og joine gruppa da? Jeg orker ikke. Jeg vet. Fy til. Hvor mange folk skal det være her? Jeg vet ikke, ja, ja, ja. Bare inn i busken. Vær litt taktisk nå, Brody. Ja, men det vet jeg. Ja, går det jeg lover deg? Du kommer til å dø. Det er hvis det hadde vært dårlig. Det er meg, Gordy. Åh, hva gjorde du for noe? Startet solo. Jeg skal vinne første solo på... Første solo-game skal jeg vinne på Fortnite 2. Gei, begge han. Bare løp, Gordy, bare løp. Kjem så støv han da. Det er bare chill. Ja, men det kommer flere. Ja, da bare sitte hvis denne busken er, så bare roes helt. Orker ikke mer, bare... Fordi det er bare... Han kom inn i busken min, han er bolla.